Er du våken? Ja, så vidt. Hvordan er formen i dag? Jeg har nettopp kommet ut av hotellrommet, så jeg er litt trøtt, men jeg satser på at det blir bra når jeg kommer ut på skina. Hvilke forventninger har du til løypa i dag? Løypa, den er jo tøff den, så det er bratte bakker, og ja, du må ta det litt rolig i bakken da. Vil du dele litt taktikk med oss, eller? Ja, det er vel nettopp det da. Ta det litt med ro i bakken og kunne gi på litt på flatene da. Det er liksom, det er det de fleste prøver på, tror jeg, men det er ikke alle som klarer det, så får prøve å få til det. Drømplassering i dag da? Jeg har noen større forhåpninger i morgen da, men på en god dag så topp 10 kanskje.